Hallå, jag vaknar. Kom på. Found the rob. Vad är hans plan här? Jag har stuckit bocken. Hello? Men ligg bakom då. Hallå. Oh what? Fredrik. Fredrik. Help! Get down there you fucking cunt. Help! Där. Ah. Det passar inte där det svarar. Och här är oxygen så vi kan plocka upp det och waste det. Oops. Tog dere all oksygen? Nei, først. Tok du all oksygen, så var han her da. No, no. You kinda killed me. I died. Well, I kinda killed myself as well. Så. Hva skjer? Hva faen? What? Okay, skal jeg ta take off? Are you ready? Kommer du til å klare å lande den igjen? Så du kan bygge på et ekstra set? Jeg vet ikke hva som skjer når jeg trykker. Ok, top. Oh shit. I helvete det som skjer da? Hva? Hva? Sindre? What? What? Nei, guys! Hva er det på? Nei! Hva? Hva skjer? Hva? Jeg bare flyr ut av verdensrommet. Hva? Jeg kan velge steder å lande på. Hva skjer da, syndrommet? Hva gjør den tingen da? Åh! Skjønner du, bro? Åja, ja. Nei! Nei! Alle uten her! Den tok med seg ting! Hva gjorde dere? Hvor faen er det da? Jeg fikk ikke! Den bare fløy! Idiot! Hva? Hå? Hå? Hva? Nei! Nei! Hvor faen er han? Nei! What? Ja, hva tror du? Hva? Jeg tror det er øksten markedet. Hva? Hvor er jeg? What? Nei, det går ikke an å spinne rundt med sånn. Jeg tror det ikke så fort. Oh shit. Oh god. Ah, what? Jeg trodde du slapp det. Oh shit. Hei. You left him for dead. Nei! Oh!